Ja, det er selvfølgelig et stort tap for Tromsø-regionen og for ungdommene her at ikke man skal få ha et slikt tilbud i Tromsø. Ja, så jeg tenker jo også for fagmiljø i Tromsø by. Vi har jo samarbetet med veldig mange ulike hva skal vi si, næringer som driver med kulturformidling, film, tvibit, for å nevne noen. Vi har stor skjermproduksjon i forbindelse med TIL sine hjemmekamper. Så jeg vil jo tro at det vil merkes godt hvis mediekommunikasjonslinjen blir borte her. Jeg synes det ville være en stor tap som man kanskje ikke kjenner i de første 2-3 årene, men jeg jobber nå med NUF i 11 år, og jeg ser jo altså hva slags utvikling det er for, gjennom en sånn presens av medielinjen. For NUF har det alltid vært viktig i forhold til FEMA, i forhold til rekruttering av unge filmskapere. At vi hadde en del folk på, altså at vi har disse medielinjer her i byen, og at det er også såpass mange, altså med to skoler. Ja, så fra våre sider på Filmveksthuset så er det jo sånn at vi er jo avhengige av å finne gode talenter og unge filmskapere. Og når vi snakker om medielinjer som sådan, så er jo medielinjer større enn bare film. Så vi er opptatt av å finne på å si, filmskapere. Og la oss si at kanskje halvparten er interessert i film av de som går på medielinjen. 70-80 stykker i Troms fylke akkurat nå. Hvis det hele flyttes til Harstad og det blir en medielinje med 30 stykker, så er kanskje 15 stykker, 15-20 stykker interessert i film. Og det grunnlaget er ikke nok i forhold til å skape nye unge filmskapere i regionen i Nord-Norge. Jeg synes det er rart at de skal ta og kutte ned på et tilbud som folk trives på, rett og slett. Jeg tror det er en ganske dum idé å gjøre, fordi her i Tromsø har mediekommunikasjonen såpass godt samarbeid med forskjellige kompanier og sånt utenfor skolen. Og jeg tror at hvis det flyttes til Harstad, så kommer media sin mulighet til å reduseres veldig. Siden media er så populært i Tromsø, så burde det ikke flyttes i det hele tatt. Jeg synes det er veldig dumt, for det blir jo så klart mange som ikke får førstevalget sitt, og det blir kanskje mange som ender opp med å droppe ut av skolen, fordi kanskje de ikke har lyst til å holde på med studiespes eller noe annet, så det blir jo stort frafall hvis de skal flytte det til Harstad. Det blir bare så få plasser igjen, så det er dumt. Altså, de argumentene de bruker, det er feil. Det er feilt, ikke sant? Og at fylkeskommunen og fylkestinget og selve politikerne ikke kommer ut i media og informerer elevene og skolene om det her, det synes jeg er urimelig. Jeg synes det er feil oppførsel av dem som politikere. Jeg tror det blir en opp med at vi får mindre folk som er utdannet til mediekommunikasjon, og mindre folk blir interessert fordi det er såpass mye styr å flytte hele veien bort til Harstad, bare for å ta mediekommunikasjon, fordi Tromsø ligger såpass sentralt for Nord-Norge at det ville vært lettere hvis det var her. Vi er jo internasjonalt filmfestival. Vi har jo en del, vi har jo litt mer rekrutteringsplattformer enn kun Tromsø. Men lokalt kommer det til å tørke ut, og det er selvfølgelig en dårlig ting. Altså at man inviterer internasjonale unge filmskapere til å være på en festival her i byen hvor det ikke finnes noen egne aktiviteter. Det synes jeg det er en, hva heter det på norsk, fattigdomstein. Man trenger jo unge folk som kommer etter som filmarbeidere. Altså jeg snakker ikke om at skolene danner ut kun regissører eller fotografer. Det er jo masse som man kan gjøre på film.
Nej, alltså de eleverna, ja, de blev berörd av detta med en gång. Ja. Men att man känner det i samfundet och i branschen, det tar lite tid. Alltså det sker inte med en gång. Vi kommer att märka det på sidan ganska så omedelbart, för att i och med att vi rekryterar eller är ute och letar efter de på sidan de yngste som vi kommer i kontakt med 14-15 år. Det är de första vi önskar börja med här på Filmvägshuset. Konsekvensen för det vill nog vara att näringslivet i Tromsø kommer att bli svekket. Da tänker jag speciellt på samarbetet till TIFF, till NUF, till Tvibit. Alltså hela Tvibit är ju nästan avhängig av de medieelever som vi har här i Tromsø. Hovedkonsekvensen kommer nog att bli att näringslivet kommer att bli svekket. Klart. Jeg tror definitivt mange lærere kommer til å miste jobben, og det er jo en sinnssykt kjip ting. Fordi det er masse lærere som er utdannet innenfor media, og det er masse gode lærere som trenger det. Ja, da må flere gå studiespesialisering, og da tenker jeg at det blir færre som faktisk orker å gjennomføre skolen. Hvis det flytter fra Tromsø til Harstad, så tror jeg enten så er det jo flere som blir igjen om å gå studiespes, og der blir det jo mange som blir å droppe ut, for de får ikke nok motivasjon og inspirasjon til å fortsette, eller så blir det kanskje alt for mange som vil på det studiespes da, at det blir stor konkurranse og kanskje ikke nok ledige plasser, og at det blir i hvert fall stort frafall på skolen. Altså det blir jo så klart mindre folk som holder på med media. Og da blir det jo sånn for eksempel i fremtiden da, at det ikke er nok folk som har tatt den utdanningen da, på media, at det kan bli stort frafall der også. Har medielinja viktige samarbeidspartnere
som ikke finnes andre steder i Nord-Norge. Til alle dere fotballfans. Hvis ikke det hadde vært for MK-elever i Tromsø, hadde det vært svart storstjern på Alfheim. Tromsø er en kulturby med et omfattende mediemiljø. Der skolens MK-elever samarbeider med mange ulike bedrifter og virksomheter. Media har støttespillere og samarbeidspartnere over hele Tromsø by. Jeg går nå mitt tredje år på media, og har hatt to fantastiske år på media tidligere. Og som mange andre elever vil jeg overhovedet ikke at medie- og kommunikasjonstilbudet i Troms skal bli redusert så utrolig mye. Og derfor skjønner jeg overhovedet ikke at fylket nå setter opp og kutter medie- og kommunikasjonstilbudet så sterkt. Men selv om at fylket er en ustabil situasjon, så synes jeg overhovedet ikke at det skal gå ut over oss elever. Vi skal spørre politikere klart og tydelig, hvor skulle vi ha vært uten medier og kommunikasjon? Hvor skal de digitale hodene komme ifra? For to år siden kom det et like ille forslag fra Fylkesrådet for utdanning om å redusere tilbudet for medier og kommunikasjon med halvparten av plassene i hele Troms. Og det klarte vi å kjempe oss gjennom. Og vet dere hva? Det skal vi faen meg klare nå òg! Er dere klare for kamp? Ja! Jeg hørte ikke! Ja! Vi sier klart og tydelig nei til 75% reduksjon av mediefag i Tromsø.